God morgen! Klokka er 9. Vi skal ut og kjøre farmor og handle for henne, og så skal vi tilbake hit før jeg skal på jobb senere i dag. Jeg kan si at jeg skal på jobb senere i dag. Så vi ville bare starte å si god morgen, og vi håper dere har en flott dag. Yeah. Ferdig i butikken. Hvis ikke Gullo går så sykt fort, så kan vi kan få Mo. Nå har jeg 3 timer før jeg begynner på jobb, så da får vi se hva vi får gjort. Skal jeg er ganske sikker på at det er helt feil. Er jeg? Begynner du ikke på jobb klokka 2? Så jeg sier 4 timer til jeg begynner på jobb. Jeg driver nå og lager lunsj. Som Pia skal ha før hun drar på jobb. Jeg lagde eggerøret. Det ser akkurat nå, så ser det ut som god suppe. Men det skal bli eggerøret i hvert fall. Så det blir spennende. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa at det blir spennende, for eggerøret er ikke akkurat veldig spennende. Men det skal bli godt i hvert fall å få noe mat i magen. Vi har spist frokost i dag, men det er greit å ha lunsj også. Pia har også drivet forberedt seg fordi vi skal filme en video som vi skal legge ut på lørdag om at vi gir råd til våre yngre selv. Jeg tror det blir riktig. Så jeg skal prøve å tenke ut hva jeg skal si etterpå. Jeg har en liten idé om hvordan jeg har lyst til å gjøre videoen litt annerledes enn å bare sitte og snakke i kamera, så vi får se om jeg får det til. Så ja, hvis dere hører Pia i bakgrunnen, så er det bare fordi hun synger på badet. Sånn er det bare når vi dusjer og sånn, så må vi ha musikk på, og da synger vi for full hals. Da er lunsjen klar. Luksus. Ventet på meg når jeg kom ut av dusjen. Gullo har, tror jeg, lagd mer enn nok så hun får seg etterpå. Så da skal jeg spise lunsj, og så skal vi filme en video, og så skal jeg på jobb! Da har jeg kjørt Pia på jobb. Det er veldig rart å komme hjem. Hvis jeg får på litt lys da. Det er veldig rart å komme hjem og nå skulle ha noen timer for seg selv. Blir lys. Også uten at folk misforstår, så det er faktisk litt deilig å skulle ha noen timer for seg selv. Fordi, altså, Pia har liksom timene hvor jeg er på jobb og sånne ting, mens jeg er sammen med folk på jobb, jeg er sammen med folk når jeg da kommer hjem. Det er liksom aldri, eller svært sjelden at jeg har noen timer for meg selv, da. Og selv om det er kjempekoselig å være sammen med mennesker hele tiden, så er det innimellom, så det kan være godt å ha noen timer for seg selv. Så det skal egentlig bli litt deilig. Pluss at det er jo veldig fint at Pia har fått seg jobb. Det er jo, altså, det er jo det viktigste av alt, er at hun nå har fått jobb, og selv om det bare er tilkallingsvikar, så kunne det virke som det ble litt jobbing på i hvert fall. Så det er jo det viktigste. Men nå vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre. Jeg tror jeg skal prøve å skrive morgendagens blogginnlegg i hvert fall. Så får vi se. Og så skal jeg redigere en video. Det vet jeg at jeg skal gjøre. Så da skal jeg sitte her sånn i fred og ro for meg selv, og så jobbe litt med det. Jeg sitter nå og redigerer videoen som skal ut til søndag. Det er til videoserien vår, så det er jo at vi snakker om et emne, og vi fikk foreslått et emne. De videoene, jeg synes alltid det er så vanskelig med sånne videoer, for at jeg er så redd for at dere skal synes de er kjedelige, fordi det er bare jeg og Pia som sitter og babler om et eller annet. Men jeg håper jo ikke at den blir det. Så vi har fått denne uka her, så snakker vi om et tema vi fikk foreslått av Thea. Og vi snakker om da om meningene våre om sminke. Så jeg tenkte at dere skulle få lov til en liten sånn sneak peek i den vloggen her. Så da må jeg bare snu kamera.
Her er da en liten sneak peek av søndagens video. Jeg er sminka, men jeg vet også det at av rein skjær latskap, så sminker jeg meg ikke hver dag. Så det var da litt av, det var ikke så mye sneak peek da, men sånn er det. Hadde gir jeg bort hele videoen, så er det ikke noe vits å legge den rundt til sånn nå. Så jeg håper at det her ikke tar lang tid, og så skal jeg få satt på en vask, for det spurte Pia meg om før hun dro på jobb. Og det har jeg egentlig glemt helt nå, frem til nå. Det er 2 timer til jeg skal hente, så jeg har tid til det. Så da... Ok, nok moro. Jeg har nettopp sittet og skrevet liksom notater som jeg skal bruke til den videoen når jeg skal snakke med min yngre selv, meg selv. Ja, uansett. Det er ikke lett altså å vite hva man skulle sagt til seg selv 15 år tilbake i tid. Det er liksom så mye jeg ville sagt, samtidig som det blir liksom sånn, ville man egentlig visst hva som skulle skje? Jeg har sett alt for mye på TV og sånne tidsreiseting og sånn. Jeg er litt sånn der, hadde man visst hva som skulle skje i fremtiden, så hadde jo alt blitt forandret. Da hadde man ikke tatt de valgene man hadde tatt, og man hadde ikke endt opp der man har endt opp, på en måte. Så ikke det er jeg som legger alt for mye tanker i det, men sånn er det. Jeg skal nå snart også hente Pia. Pia har snart er ferdig med sin første dag på jobb. Så jeg skal hente henne, og så skal vi filme, tror jeg, at vi skal filme at vi lager lapskaus i dag. Det er det som er planen i hvert fall. Så nå har jeg bare, som dere ser, jeg flyr med musikk i øra, og bare flyr rundt og danser og synger. Og jeg kaller det trening, ja. Så vi får bare... Da gjør jeg det. Da er jeg ferdig på jobb. Jeg har hatt det utrolig gøy. Det er så utrolig fin butikk, og så utrolig hyggelige mennesker som jeg skal jobbe sammen med. Jeg har hatt det... Nei, jeg storkoser meg da, og jeg gleder meg allerede til jeg skal på jobb i morgen. I morgen så skal jeg jobbe fra 14:45 til 15:45. Og så skal jeg også jobbe lørdag, så jeg bare gleder meg til å fortsette, og jeg synes det er... Nei, åh, jeg storkoser meg, og det er utrolig interessant, altså det er veldig mye informasjon. Jeg tror jeg har fått litt sånn der information overload i hodet mitt i dag, fordi det har vært så ufattelig mye å lære. Jeg visste ikke at det var så mye å kunne om lamper, jeg, for å være helt ærlig, men det er det. Men jeg synes det er gøy, og jeg synes det er veldig, veldig spennende og interessant. Det er... utrolig mye fine lamper der, så jeg går sånn, åh, den lampa ønsker jeg meg, den lampa ønsker jeg meg. Jeg har funnet en så utrolig stilig lampe som er så utrolig kul, som det kanskje blir til at jeg sparer til etter hvert. Men i hvert fall, nå tenker vi det at vi avslutter vloggen her. Siden jeg skal på jobb tidlig i morgen, så skal jeg nå hvert øyeblikk gå og legge meg. Vi vlogger i morgen, vi Guro jobber sent i morgen, så i morgen så blir det da Guro på dagen og Pia på kvelden. I vloggen, men jeg håper ikke det gjør noe. Håper dere får en flott dag i morgen, som da er i dag når dere ser den her. Og så ses vi når jeg kommer hjem fra jobb i morgen. Ha det, natta! Også som Guro gjorde.